Hei, dette en kjapp video om rene URL-er i Drupal, eller det som kalles clean URLs på engelsk. Når du besøker en side i Drupal, så vil URL-en endre seg til Q er lik et eller annet, med et spørsmålstegn. Det der kalles en dynamisk URL, en spørrestreng. Tidligere, for ja, nå 5-6 år siden, så var det et poeng å gjøre om det til statiske adresser uten spørsmålstegn på grunn av søkemotoroptimalisering. Det er ikke lenger tilfelle. Grunnen til at vi fortsatt liker å gjøre det er for å gjøre nettadressene enklere for våre brukere. For å slå på det i Drupal så går du på oppsett, configuration, og search og metadata og clean URLs. Og her hvis det er mulig, så vil det som regel være en sjekkboks, men du kan også velge å kjøre testen. Og du vil få beskjed om det går an å slå det på eller ei. Grunnen til at dette ikke fungerer for meg, er at Drupal ikke er installert i rota domene, eller i en helt vanlig oppsett. Vi bruker userdir her på denne serveren. For å fikse det, så må du inn i htaccess-fila i FileZilla. Så nå skal jeg ta FileZilla. Og her er jeg allerede logget inn. Dere ser jeg er i Drupal-mappa mi her nede. Her er alle Drupal-filene. Og den jeg er ute etter å få opp, det er htaccess. Og i den fila så har du noe som heter Rewrite Base, som forteller hvor Apache skal begynne å bruke sine omskrivingsmønstre som Drupal bruker igjen da, for å sette på rene URL-er. Rewrite base. Der har vi en. Her står det. Endre rewrite base hvis du kjører Drupal i en undermappe eller en virtual document root eller noe annet som jeg gjør sånn at det ikke virker. Og da er det bare å kommentere ut den, rewrite base, og så må du finne stien til nettstedet ditt. I tilfellet her så er det brukernavn og mappa etter test. Så da limer vi inn det sånn. Lagre, lukke. Passe på at FileZilla laster den opp, lukke FileZilla, kjøre testen på nytt. Ok, det kan bli slått på. Vi velger å gjøre det. Hvis vi går på forsiden nå, og går på nyhet 2, så vil dere se at det ikke lenger er noe spørsmåletegn Q er lik. Det går rett på node skråstrek 8. Som sagt, det her er ikke viktig for søkemotoroptimalisering lenger. Det gjør du kun for brukerne dine. Lykke til!